En god oppdragsgiver for designere er en bedrift eller organisasjon som tør å satse, som tør å gå inn i en litt uviss prosess som man ikke helt vet hvor ender. Det er en organisasjon eller bedrift som gir designerne litt frie tøyler til å drive med det de er gode på. Og få lov til å kjøre den prosessen som vi designere mener skal til for å ta fatt på utfordringen. En god oppdragsgiver for et designdrevet innovasjonsprosjekt, det er ofte personer som, hva skal vi si, som er nysgjerrige. Det er kanskje en av de mer sånn oppbrukte ordene, for det er lett å si, men den som er genuint åpen og nysgjerrig for å prøve noe annerledes, er samarbeidsvillig når det blir prøv og feil underveis, men også en som setter strenge krav til designerne, setter høye forventninger til designerne, er en god kunde i en innovasjonsprosess. For det er en balanse mellom å utforske og prøve det nye, og ikke bli for svevende og bli for distansert og ende opp med et grep eller en innovasjon, kall en tjenesteinnovasjon eksempelvis, som bare er for langt unna dagens situasjon og ikke har noe farbar vei å komme dit. Så gjerne en balanse mellom den åpne og nysgjerrige, men gjerne en som setter også strenge krav og forventninger til designere. En god oppdragsgiver er stort sett en bedrift eller institusjon som har satt av nok tid og ressurser til å være med og ta nok eierskap til prosjektet. Og ikke gjøre prosjektet fordi det er lettvinte penger, men ha en ordentlig vilje bak det å gjøre prosjektet for å videreføre det inn i neste faser. Og selvfølgelig avhengig av resultatet, men uten den, og ha beslutningskraft. Hvis det er mennesker som er med i prosjektet som ikke har mandat til å beslutte, så blir det mest sannsynligvis et middels til dårlig prosjekt.